Denne uken på Addiksjon. Ikke lett. Zombie. Ok, her er det aksjon. Kom an. Au. Kom an. Ok. Her går det nedover. Se her, vet du. Dette er perfekt. Dette er i en cave. Ok. Da skal jeg bruke denne teknikken med å kjøre to fakler for å vise hva som er veien ut hele tiden. Se her, vet du. Skal vi se. Oi. Jeg hører lava inn her, jeg. Gjør dere det? Jeg har hørt for noen sånne boblelyder. Og her hører jeg en skeleton inni. Ok. Da går vi bort fra skeleton. Jeg synes jeg har hørt noen lava nedi her, jeg. Jeg er på nivå 12 forresten, folkens, så det meste av lava, med mindre det er sånne random pools, det skal spåne på det nivået jeg står på. Så hvis jeg setter blokker sånn som dette her, så forventer du kanskje at det da sender signal inn i de blokkene, men det gjør han faktisk ikke. Hvis jeg legger redstone på toppen her nå, så kan du se at det er helt dødt. Jeg kan legge signalet videre, ingenting skjer. Men hvis jeg setter en blokk på toppen, sånn at den blir ladet, så aktiverer da den redstone som er på siden, på grunn av den sender det inn i redstone, rett og slett. Veldig logisk. Hvis man legger redstone på toppen, så kan du se at den er aktivert. Det kan slå vekk. Bra skilt. Nice. Ok. Husk å legge til en waypoint her etter hvert. Skjer jeg ikke har det. Nå har huset fått tak og solcellepanel og wow. Wow. Skal se inn vinduet, jeg. Ja. Her er det kommet opp litt maskineri og greier. Wow, jeg må inn. Det regner så fælt. Hadde jeg ikke med pickaxe igjen? Hallo? Hvor er pickaxen min? Er jeg så blind? Der var han. Jeg er så blind. Ok, da fikk vi reddet diamantene. Det er det aller viktigste. Hva har vi her da? Vi har brød, coke og beans, for det trenger jo jeg. Jeg tar med meg bøttene. String kan jeg ta med meg. Saddle tar jeg ikke med meg. Jern. Nice. Litt ekstra bøtter og litt string. Gunpowder tar jeg. Sånn, dere to. Prøv å gjøre det to slenger i en måte. Sånn, der. Og så tre. Det er flere her da. Masse flere nå, ja. Så sånn funker det. Vi er ikke ferdige med repeaters enda. Jeg skal vise en liten ting til. Vi skal lage noe som heter klokka, rett og slett. Da trenger vi sticky pissen. Vi setter en sticky pissen sånn, og så graver vi et hål der. Vi setter en fakkel nedi, og så tar vi redstone ut sånn og sånn, og så setter vi en repeater inn til den pissen her. Ingenting skjer. Men straks jeg setter en blokk. Se, da må jeg hente grafteren min da, nesten. Åh, nå ble det spent. Det er sikkert bare et eller annet jeg ikke trenger. Skal vi se, der var den. Det er jo spennende. Det kan jo være noe sånt. Skal vi se. Jeg må jo bruke grus for å komme meg opp hit da. Jeg kan ikke bruke kobbel, for jeg har jo ikke noe pickaxe med meg. Boo! Skremte jeg deg? Haha! Jeg skremte noe publikum og alt. Sorry, folkens. Sorry. Det var ikke meningen å skremme noe sånn. Jeg stokk litt selv. Jeg klarte å skremme meg selv. Wow, sorry. Skal vi se denne vei? Det er bare liksom, det er liksom ikke så ofte du får muligheten til å snike. Når jeg skruer på en her,
Så deaktiverer jeg den, men det påvirker ikke redstonen her i det hele tatt. Da blir nå sendt et signal inn her som deaktiverer den, men det påvirker ikke denne, på grunn av denne står fortsatt på. Det betyr at det er fortsatt signal i den blokken, og derfor er den fortsatt på, og derfor er det da ikke lys her. Hvis jeg aktiverer begge, derimot, A og B, så blir den O skrudd av, for da går det signal inn i den blokken som skrur av den, da går signal inn i den blokken som skrur av. Sier jeg trenger noen blokker, da trykker jeg på den, da kan du se at lyset forsvinner her, og det lyset har blitt tent, og nå står det i kista her, og her har jeg forskjellige blokker. Ok, hva hvis jeg vil ha mat og drikke i stedet for? Da kan vi se at blokker har begynt å lyse igjen her, så jeg sjekker mat og drikke, trykker på den, lyset forsvinner, det begynner å lyse her, og oppi her så har jeg mat og drikke. Det er nice! Jeg sender den til Bars, og sier jeg vil ut på eventyr, og trenger våpen og armer før jeg stikker ut. Ja, det står den. Fikse Nadda-portal. Captain Dimitar. Ja, det har ikke kommet opp noen særlig nye punkter her nå, og de jobber med denne sorteringssystemet, så skal vi se her. Hvor vi skal ha den? Jeg tror det var inn her hvor vi ble enige, så jeg tror jeg skal finne frem den spaden. Skal vi se, så er det bare å begynne. Fjerne litt her. Men jeg er litt usikker. Skal han ha tre? Eller bare? Jeg tror ikke jeg skal ut i mørket. Jeg har en tendens til å feile når jeg er ute i mørket. Ok. Ok, ja. Da er vi i gang igjen. Reeds. Hvor finner jeg Reeds hen? Jeg synes ikke jeg ser Reeds der, jeg. Eller var det en blomst? Det finner vi ut. Det bør være noen Reeds i ørken en eller annen plass. Det pleier å være det. Full kontroll. Ikke noe problem. Så. Ruffet. Oi, jeg kan ikke skjute den pilene, det var ikke så godt å skjute den fra den pilene mine. Det er ikke så mange igjen av dem at det gjør noe. Jeg får ikke så mange av dem. Kompliserte greier. Nå har jeg en sorting machine til. Yes. Nice. Men vi kan jo ta og forklare litt til publikum bak her da. Altså det vi planlegger er å sette opp en stor solar farm her. Altså en solpark, rett og slett. Som da skal frakte Bluetricity ned. Yep. Krever de veldig mye strøm? Jeg tror ikke de krever forferdelig mye strøm. Dessuten så får du mye strøm ut av et solar panel. Ok. Jeg tror faktisk at dette kan bli ganske bra. Sette den der, bare sånn at jeg husker hvor alt blir nå. Og den der. Ok. Jeg har en ganske lang gravejobb, egentlig, men jeg skal liksom grave kun på innsida, og ikke utsida, tenkte jeg, for å gjøre det enklest mulig. Skal vi se, og så bør det kanskje være litt grann høyde på det. Så nå er jeg tydeligvis en eller annen forferdelig avgad by, og jeg vil tro at den H-en der er det strøm i. Ja. Så vi prøver å springe. Ok. Skal vi klatre ned her, da? Det er vi kanskje skal gjøre. Jeg har enda ikke fornøyd ut av det her opplegget. Jeg har vært irritert, rett og slett. Jeg får få guttene til å hjelpe meg, tror jeg. Selv om det var dem som har gitt meg feil informasjon. Hvis jeg ikke har misoppfattet et eller annet da. Har de følt etter meg? Den høye mørke karen? Den er ikke inne her i alle fall. Så det er jo bra. Jeg hadde jo egentlig tenkt å kanskje samle sammen dyr. Er det mulig? Wow. Jeg har lagt Rover, folkens. Han er et eller annet...
Åh, de har jo plassert byggverk og alt opp ned her. Se på dette her. Alt er jo opp ned på denne planeten. Ok, vi skal ta revert flight, revert to launch. Jeg må ta det litt roligere ned den. Sånn, har hjulet nå? Ja, nå har jeg hjul. Nå har vi 6 hjul. Det er en bra ting. Men nå har vi feil tyngdepunkt igjen. Så et eller annet må vi gjøre. Vi må finne en løsning her. Jeg vet liksom ikke om det er noe motvekt eller noe sånt jeg kan sette på. Det er liksom så veldig lite som skal til, tror jeg. Man kan jo prøve å bare legge en sånn liten sånn sak bakpå her, da. Så bare se hva det, hvordan det påvirker. Ja, det var ikke sprekt. Åja, det ser ut som jeg skal hjelpe dem som er infekta, ja. Så jeg får bare gjøre det da, i mellomtida. John Connor blir ferdig med det han skal. Og at loading screenene skal bli ferdig med det han skal. Fordi jeg merker det, altså. Det skal jeg si med spillet. Spillet er, jeg vil si, bra gjennomført, men det er bare disse loading screenene. Det tar veldig lang tid. Skal vi se her nå. Jeg bare dundrer meg forbi, jeg bare, pass, ok. Neida. Ni. Guri! Wow. Der holdt på den som faktisk var gale. Jeg skal være glad for at jeg akkurat klarte å unngå dette der nå, altså. Ok, sånn. Fikk jeg ikke lave den der? Tydeligvis ikke. Jeg hører spart edderkopp, men jeg vil ikke se. Sånn, ok. Ok. Ok, jeg liker den raketten, jeg liker den, for han er litt sånn utfordrende å fyke. Jeg skal burne om ca. 1 minutt og 20 sekunder. Skal vi se om jeg klarer å vri den mot det blå punktet der. Sånn. Der har jeg klart å låse den der. Det ser faktisk veldig bra ut. Dette her ser veldig bra ut. Da må vi bare speede opp tiden litt, så jeg nærmer meg det. Jeg har aldri lukket og svevt så mye opp forbi overflaten før. Jeg har i hvert fall funnet en landingskapsel som fungerer veldig bra. Skal vi se, mer fart. Her kommer skyggen, mer fart. Og nå begynner det å flate seg ut her. Dette her er bra. Dette her kan faktisk bli veldig, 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 veldig bra. Ha det bra, folkens. Åh, dere tok meg. Åh nei, hva skal jeg gjøre? Kom igjen. Oi. Nei, Skal vi se. Sånn, og så. Sånn, og. Jeg finner ut en lett teknikk nå, vet du at.